Tiril, endelig en seier. Først når det var rent jentelag, da gikk det. Hvordan opplevde du økte her? Det var ganske tøft, men kjempekjekt. Ja, følte det gikk veldig bra. Vi hadde kontroll og sånn. Da har du en suser rett opp i gresset der også, på det lille målet og på keepertrenneren her. Ja, det var fint da, med venstre og greier og sånn. Ja, sånn ellers. Det er 4-4 med eget damelag. Mot gutta, som er, det blir jo et høyere nivå enn toppserien. Hvordan oppleves det nivået her? Nei, det er jo ganske tøft, og vi må jo bare innstille oss og prøve å vinne og gjøre det beste ut av det, selv om vi leder med mål og sånt. Så skårer jo vi selv om, så jeg synes det er jo bra jobb av oss jenter. Og sånn ellers, hvordan har de første 2,5 ukene vært her nede? Sånn. Ja, det har vært kjempekjekt, tøft. Jeg har jo hatt tester, men mangler en tester, så den igjen, så er det bra. Du ser positivt på fremtiden her? Ja, jeg ser positivt. Gleder meg. Så jeg regner med at det her ikke er siste seieren? Nei, nå er det bare seier hele tiden.